vite. Altså, det var fint glid opplegg. Det riktig mafia som kommer. Nå kommer riktig mafia på gårde. Kommer gliden inn. Her, du. Her kommer gliden her. Her, du. Her kommer gliden her. Her, du. Altså, her kommer hele gjengen, jo. Jeg tror det var slutt, men det har ikke bør jeg forstå. Det når de kommer. Det når de kommer. Oi, oi. Det var fin kjøring, det her. Nå kommer gjengen, forstår jeg. Nå kommer riktig gjengen. Det andre var bare en forsmak. De lurer meg først, men nå kommer de. De kommer her, som sagt. De skal parkere der borte, ja. Kommer, her kommer de. Det var en jævla. Nå kommer de. Riktig tøffe bilen. Ja. De lidende, sånn majestetisk. Her er du, her er du. Han må være sjefen. Her er du, fin. Her er du. Her har vi... Riktig, det er en riktig glideopplegg. Sånn var riktig fint. Nå skal det se ut, ja. Den glider frem. Fantastisk, det her. Riktig vakkert syn. Det skulle vært bra i dag, det. Nei, bra. Han viser rumpa. Hva er det? 1965. Nei, men, hei. Der kommer. Kom igjen. Hun svinger her. Ja, det må jeg kunne gjøre. Som er Rolf fra en linje her for en gang siden. Nei, han kjører inn der, ja. Kjører inn der, ja. Kjører feil vei han, men ok. Røysen. Der kom han. Der kom han til. Der har vi galskapet her, du. Her, du. Bare bein og armene. Her har vi. Hei, Ava. Der kommer Kari. Det tar alle slutt her. Nei, det tar nesten alle slutt. Bare kom seg.
Du blir bedre med bilen. Ja, faktisk. Og ikke en enda på lite jeg har gjort. Da har de gått til å holde så langt vekk. Det er ingenting her å gjøre for. Hvis de ikke skal kjøre karavanen, de må komme limousinen. Kommer limousinen. Han skal få siste ordene. Hvis jeg filmer han på slutten. Filmer.